Takk, president. Høyres mål er nå som før at læreryrket skal være attraktivt, at noen av våre flinkeste barn og unge skal ønske å bli lærer. Og som jeg sa i mitt første innlegg, så er den viktigste rekrutteringsarenaen i klasserommet. Det klasserommet har ikke denne statsråden ansvar for, men denne statsråden har jo ansvar for rekruttering til utdanningene. Og vårt mål er å rekruttere flere kvalifiserte søkere. Og vi er ikke så opptatt av hvor mange som kommer inn, men vi er opptatt av at de som kommer inn fullfører og består, helst på normert tid. Og vi er opptatt av at alle lærere skal være like flinke til å regne uavhengig av hvor de bor i landet. Og det er ikke sant, som statsråden sier, at høyere utdanningssektor unisont har jublet for den ideen om å fjerne karakterkravene. Det er feil. Det er flere institusjoner som bevisst har valgt å ikke redusere karakterkravet eller å fjerne karakterkravet, fordi de vet ikke hvordan de skal sørge for at de studentene lærer nok. Det er derfor Høyre er skeptiske til om vi bare forskyver utfordringen fra videregående skole og over i universitets- og høyskolesektoren, for de er ikke skodd for det. Det er veldig bra at regjeringen som oss styrker ABLU, og vi er helt enige om at det er viktig med desentralisert og fleksibel utdanning. Derfor så er det flott at dere viderefører den satsingen som vi startet i vår regjeringsperiode. Det jeg skulle ønske meg å høre mer om fra statsråden, og som verken er symbolpolitikk eller kritikk, det er egentlig i hvor stor grad har statsråden vurdert bruk av simulering i lærerutdanningen. For det er noe av det vi tror er veldig viktig, og som det er viktig å få på plass fort, det er at studentene har høy kvalitet i praksisperioden, at de opplever kommuner som kan være gode arbeidsgivere. Det hjelper ikke hva du lærer i studiene hvis du ikke kommer ut en god arbeidsgiver, og det er kommunene våre over hele landet. Kan man i praksisperioden delta i foreldremøter eller elevsamtaler, sånn at når du er student, at du får et bedre bilde av læreryrket som sådan. Det er ganske stor forskjell å være student og så komme ut i klasserommet og møte en ganske kompleks og tøff hverdag. Hvilke grep ønsker statsråden å ta for å sørge for at studentene blir bedre skodd til å møte den arbeidshverdagen de kommer ut i? Takk.